I denne filmen skal jeg vise deg hvordan du spiller inn en film på en iPhone, bruker OneDrive til å flytte den over på en datamaskin, og eventuelt dele videofilen med en brukergruppe, for eksempel studenter. Da går jeg inn i kamera-appen på iPhone min, så velger jeg å spille inn video. Nå tar jeg en selfie-video. Det mest naturlige er jo også å spille inn video denne veien, men ok, i dette tilfellet velger jeg å spille inn. Jo, jeg tar denne veien, ja. Det synes jeg alltid er best, så på den måten. Og så går jeg inn, og så trykker jeg på record video. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Denne videoen innholdsmessig er jo ikke viktig i det hele tatt. Nå går jeg og trykker på video nede i høyre hjørne. Så jeg kommer til dette vinduet. Her har jeg jo da selve videoen. Hvis du ikke finner den med en gang, så kan du også gjøre følgende. Du går til bilder, og da er det den videoen som ligger inne akkurat nå. Her har jeg videoen min på 4 sekunder. Og nå er jo hemmeligheten å dele denne videoen. Da går jeg ned i venstre hjørne, trykker på pil oppover. Og der jeg foretrekker å dele, det er på OneDrive. Hvis ikke du finner OneDrive sånn som meg, så går du på mere, og så kan du helt sikkert finne OneDrive som et valg nedover på siden. Nå må du være logget inn på tjenesten som du velger å bruke, altså med ditt brukernavn og passord på din institusjon. Så må du velge hvor du skal laste den opp. Nå har jeg allerede logget inn på min Høgskolen i Østfold-konto, så går jeg på filer. Og så har jeg laget allerede en mappe. Du må ikke lage en mappe, men jeg pleier å gjøre dette her, som jeg kaller for videoer, tenker jeg. Det var det ikke, så da går jeg og finner film, legger jeg den inn under. Trykker på film. Og da er jeg inne i mappen film, og så trykker jeg på last opp her. Og det som skjer nå, det er at du ser opp på toppen at videoen lastes opp til min OneDrive i Office 365, der jeg kan finne filen. Da er jeg over på min datamaskin og har logget inn i Office 365 med mitt brukernavn, feide brukernavn og passord. Da går jeg bort til venstre, og så trykker jeg på OneDrive. Denne er denne skyen her borte. Og så må jeg gå inn i den mappa jeg lagret i, og i dette tilfellet var det film. Så går jeg inn i film. Nå vil jeg se helt på toppen her, litt avhengig av hvordan man sorterer selvfølgelig, at jeg har en video som kom inn her for 13 minutter siden. Det jeg ofte gjør nå er at jeg går inn på den, og så trykker jeg her, og så velger jeg gi et nytt navn. Og så kaller jeg den her video fra iPhone, og så gir jeg nytt navn. Da har jeg gitt den et filnavn som jeg kjenner igjen. Nå er muligheten min at jeg kan dele den her ut med resten av verden. Da trykker jeg på denne haka foran, og så går jeg opp til høyre, eller trykker på disse tre prikkene. Trykker jeg på del, og her går jeg inn og så bestemmer jeg hvem jeg skal dele det med. Her kan jeg velge hos meg, så kan jeg velge ansatte på Høgskolen i Østfold. Nå vil jeg dele den med hele verden, da går jeg inn her, og så trykker jeg alle med koblingen. Og så tillater jeg ikke at de skal kunne redigere den, så jeg tar vekk denne haka, og så trykker jeg på bruk. Og så trykker jeg på kopier kobling, og så trykker jeg på kopier kobling. Og da er det sånn at da har jeg delt denne her med hele verden via denne delingskoblingen. Limer jeg inn denne delingskoblingen, så kommer du til videoen online. Og da kan studentene mine for eksempel se denne videoen med en gang ved å gå ned og trykke på play. 1, 2, 3, 4. Og der har jeg videoen. Det jeg ofte gjør, det er at jeg går på en tjeneste som heter Bitly. Og i denne Bitly-tjenesten, bit.ly, så kommer jeg til denne tjenesten. Og her har jeg allerede laget meg en konto, og da kan jeg lage en kortere lenke. Da trykker jeg på den, så limer jeg inn den lange, ferde lenken til delingslenken, og så kan jeg prøve å skrive fram et nytt navn. iPhone Video 2021 kaller jeg den her. Så ser jeg om noen har brukt det i verden før meg. Og det var det ingen som gjorde, så da kan jeg kopiere den. Og neste gang så kan jeg gi frem meg denne lenken til studentene mine, trykke enter,
og så er de på vei og har tilgang til denne videoen, som nå er delt gjennom OneDrive fra Microsoft. Alle som har linken vil få tilgang til filmen. Hvis man ikke har tilgang til linken, så går det ikke an å søke seg fram og finne den.